Anvendt statistikk. Vi fortsetter nå med kapittel A og skal se på mengdelære, og i denne sammenheng skal vi se på delmengder. Så vi deler delmengder og ser på to viktige moment i denne videoen. Det ene er symbolene som vi bruker i forbindelse med delmengder, og det andre er at vi skal konstruere oss noen matematiske objekter basert på de notasjonene og de symbolene som vi da introduserer. La oss starte med å se på delmengder. Det er en måte å konstruere nye mengder på ved hjelp av eksisterende mengder. Så la oss da definere det vi kaller delmengde og et delmengdesymbol, sånn som beskrevet ved dette symbolet. Mengden M er en delmengde av Marius dersom et hvert element N også er et element i M. Det var litt teknisk, men la oss se hvordan vi kan skrive det litt mer kompakt symbolt sett. Det betyr at elementene N her, det er da Nils, er en delmengde av M. Og hvis vi skal prøve å illustrere det, så kan vi se på det at ok, her er M-en, og så er Nilsen da i sin helhet innenfor denne litt større delmengden Marius. Så Marius-mengden er størst. Nils er en litt mindre delmengde som i sin helhet ligger innenfor Marius. Eksempel på delmengder. 3 og 6 er da en delmengde av en del den litt større mengden 3, 6, 7, 9. Fordi at 3 og 6 inngår der. Og der nå så denne mengden N er da en delmengde av den litt større mengden Marius. X-en her, mengden X, er en delmengde av X, Y, Z. Den tomme mengde, den er faktisk en delmengde av enhver mengde M. Altså for alle mengdene M som gjelder dette her. Så det er en helt spesiell egenskap for den tomme mengde. Altså det å legge på null, så får vi på en måte, det er en delmengde av enhver mengde. Og igjen så virker det kanskje litt sånn rart å ha den type mengder, men det spiller en veldig viktig rolle, tomme mengder, i mengdelære, så det er viktig å lære seg det. Enhver mengde M er også en delmengde av seg selv, slik vi har definert det, og det gjelder også for alle mengder M. Et par kommentarer. Den tomme mengden Ø da, den er alltid en delmengde av enhver mengde M. Så det ser vi ved den kommentaren her. I tillegg så ser vi at den tomme mengden Ø, den er alltid en delmengde av seg selv. Så vi kan også skrive det her, at den her er da en delmengde av seg selv, sånn som dette. Så det er viktige egenskaper som den tomme mengde har, som vi kan notere oss i forbifarten. La oss nå se på en mengde M som består av 3, 6, 7, 9. Delmengden N, logisk utslag vi skal se på nå da. La oss se på N som er et hvert element X i den litt større mengden M, slik at X er mindre enn 5. Så nå begynner vi å konstruere oss en delmengde N. Og da ser vi at det her er M-en, en delmengde av den litt større mengden M her. Så det store M-en er på en måte utgangspunktet. Notasjon. Jo, vi ser da at mengden N, da ser vi at et hvert element X i M, så vi ser da at vi skriver det her bare på kortformen slik som dette. Vi ser også at slik at streken, det er den streken der som vi da ofte bruker og uttale det som slik at, og så er det selve betingelsen da, i dette tilfellet, x er mindre enn 5. Så det her er mer sånn det vi har her nå er mer sånn halvmatematisk, mens den notasjonen vi har her er mer sånn kompakt matematisk som vi bruker fra dag til dag. Men det er veldig viktig da å skjønne at den litt kompakte måten der, den betyr det blåe her nå. Så det er viktig å forstå hva det betyr, og hva slags språkbruk vi assosierer ved den litt kompakte notasjonen som vi har her nå. Måten vi leser det på er altså mengden N, det er
alle elementer fra M slik at den logiske utsagnet, i dette tilfellet x mindre enn 5, er oppfylt. Så da ser vi at det er de tre riktige stegene vi har da, det er alle element fra M, slik at et eller annet logisk utsagn er oppfylt. Så det gjøres da en naturlig definisjon, det eksempelet vi hadde da på forrige slide, gjøres en naturlig definisjon av en konstruksjon av en delmengde via logiske utsagn. Så la P av x da være et logisk utsagn av elementet x. Da er mengden n er da alle elementer i m slik at, se vi har den streken der, og så et eller annet logisk utsagn P av x. Så utifra eksempelet vi hadde foran, så er dette her motivasjon til hvorfor vi definerer oss et sånt konstruert delmengde. Det motiveres vi fra eksempelet ovenfor, og da skriver vi det på en litt kompakte måten, sånn som vist her. Så M er altså en delmengde av Marius, som består av alle elementer i M, slik at utsagnet P av X er oppfylt. Og igjen da, hvis vi tar samme illustrasjon som i stad, så ser vi at M-en er den største, og Nilsen er da en delmengde av den litt større mengden Marius. Eksempel på konstruksjon av delmengder via logiske utsagn. Vi starter da med mengden M, som er 3, 6, 7, 9. N1 er da delmengden av alle X i M, slik at X er lik 3 eller X lik 6. Og det er jo 3 og 6, det er den der, så det betyr at dette er den delmengden i vårt tilfelle, N1, det er da 3 og 6. Så hva er da N2? Jo, det er mengden av alle elementer i M slik at X er mindre eller lik 5. Og det ser vi her er jo bare 3. Med andre ord, da er det 3 er N2, som er da mengden 3, er da en delmengde av den litt større mengden Marius. Delmengden N3, det er alle elementer i X i M slik at X i andre er større eller lik 8. Og det ser vi at hvis vi tar x i andre her, da, så får vi 3 i andre er 9, 3 i andre er 36, så det blir større og større. Så det betyr at det er ingen element som oppfyller faktisk det kriteriet her. Og hva blir det da? Jo, eller det blir alle element som oppfyller det kriteriet der nå. For det der er jo 9 når vi tar i andre, det der er 36 når vi tar det i andre, 7 i andre er 49, og 9 i andre er 81. Så da er det faktisk delmengden M selv. Så tar vi N4. Jo, det er alle elementer X fra M slik at X-en er mindre eller lik 0, eller X-en er større eller lik 10. Og det ser vi jo at det er faktisk ingen av disse elementene her som oppfyller den restriksjonen. Derfor så er det den tomme mengde. Igjen et eksempel på at den tomme mengde er faktisk ganske viktig i en del sammenhenger. La oss oppsummere denne videoen her, der vi har sett på delmengder. Og vi har sett på en del symboler i forbindelse med delmengder. Og vi har konstruert en del definisjoner utifra ved hjelp av de symbolene som vi har introdusert. Av symbolene vi har introdusert er da det symbolet her, som er da at N er en delmengde av M. Den tomme mengde er altså en delmengde av enhver mengde M, så det er en veldig spesiell egenskap for den tomme mengden. Vi har sett på og konstruert en delmengde Nils, som er altså av alle element X i Marius, som er den største, slik at vi har en eller annen restriksjon P av X som skal være oppfylt. Så da er Nils en delmengde av den litt større mengden Marius. Og da er P av x-en da, i dette tilfellet her, er da den restriksjonen som vi har. Så dette er da et logisk utsagn som vi har da konstruert utifra en del symbol som vi da har introdusert tidligere.
Da ser vi at vi kan da har delmengden n er da mengden av et hvert element m, sånn som det her, slik at, og så kommer restriksjonen her, som vi da i dette tilfellet har x er mindre enn 5, men generaliseringen av det er å bare kalle restriksjonen for p av x. Da blir det litt mer abstrakt, men og litt mer generelt, og det her er da bare et eksempel på hvordan en sånn konstruksjon kan se ut i praksis.